Altså, vi får 0 minus 6y 0 ganger det gradient for 3z 0 0 z og det var minus det z som blir 0. Det blir altså 21 z i annen minus 11 og vi får det gradient 43 z 0 det y ganger i vektor minus og da får vi 0 minus 6x 0 ganger det gradient 3 0 0 det z igjen minus og det blir 21 z igjen 0 11 ganger det gradient 43 0 0 det x pluss 0 minus 6 y 0 ganger det gradient 0 y minus 0 minus 6 x 0 ganger det gradient 43 0 det x og da ser vi at vi får 0 minus 6 y 0 ganger det til 0 og vi trekker fram og får igjen det andre 0 minus 11 ganger det y 0 vektor minus 0 minus 6x 0 ganger og det z 0 0 0 minus 21 andre 0 11 og det det x 0 0 og da minus 0 i vektor minus 0 minus 0 0 j vektor pluss 0 0 0 minus 0 0 0 på vektor vi får er lik 0 0 0 i vektor minus 0 0 0
J-vektor pluss 0, 0, 0. K-vektor, som 0, 0. 0 ganger 1, 0, 0 minus 0, 0, 0, 0, 1, 0 pluss 0, 0, 0 ganger 0, 0, 0, 0, 1, ja. Og da blir det 0 minus 0, 0, 0 pluss 0, 0, 0, som 0, 0, 0 vektor, som lik 0. Det noen spørsmål? Det at du nå har fått en determinant til å bli 0, ikke det i strid med Cantors teorem? Ja, du inne på noe der, men vi må huske på at det ingen vanlig determinant. Vi snakker nemlig om en Rud-determinant. Vi kan således si at Cantors teorem i axiomatisk mengdelære ikke definerbart. Og det bringer oss inn på neste tema, som Ruds paradoks. Og da lar vi ta med overskriften her, ja. Ruds paradoks. Og vi har gitt mengde m av a, som A, gitt at A ikke element i A. Det bare det at dette gir oss noen krav. Vi får M, element i M, som medfører M ikke element i M. Og motsatt, M, ikke element i M, som gir oss M, element i M. Vi har her bevist problematikken med mengden A. Vi har nemlig krav om at for å oppnå medlemskap i M kravet ingen medlemskap i M. Og motsatt, medlemskap i M avhenger ikke medlemskap i M. Altså, dette blir udefinert. Det gir ingen mening å snakke om mengden M. Dette bruker vi med Rud-eliminasjon. Vi har M av A multiplisert med Rud-determinanten. Rud absolutt verdi, og det gir oss absolutt verdien av M av A ganger 0, som gir 0. Altså mengden ikke definert.